episode 2. Takk for de gode tilbakemeldingene på den forrige episoden, folkens. Da ble det ny video. Da hopper vi bare på fortsettelsen av denne lista. 15. plass. På plass nummer 15 finner vi en PlayStation Exclusive, nemlig Little Big Planet 2. This vast expanse of imagination has a name. They call it Little Big Planet. I dette vidunderlige spillet som tar deg gjennom fantasiens grense med selveste Stephen Fry, som forteller stemme. Welcome to Little Big Planet. Ja, så er det faktisk bare fantasien som setter grense. Vi spiller som Sackboy. En tøyklump, sydd sammen og lukket med en glidelås, som drar på eventyr alene eller med venner. Denne ubersøte verden er satt sammen av leker, stoff, materiale og skruer. Nesten alt du opplever i storymoden kan du lage selv i den superkreative lagemodusen, hvis du er lur nok. Little Big Planet 1 er også kjempebra, men det var Toa som perfeksjonerte oppskriften på denne fine verden. Jeg har brukt mange timer i denne lagemodusen på å gjenskape bilreis, bosser og bare gale fantasier. Grunnen til at jeg ikke valgte Little Big Planet 3 på denne lista er på grunn av at det var litt kjedeligere, litt mindre innoverende og en... Ja, kjedeligere story i det spillet. Det var liksom ikke så mye mer enn det forrige, Little Big Planet 2. Jeg anbefaler Little Big Planet 2 til alle som har lyst til å pushe det kreative i seg. Eller bare hvis du vil leke, men også til dem som har lyst til å spille noe gøyalt i sofaen, for så å si alle aldre. Se på det her, det er så nydelig. Det er egentlig ikke mer å si om Little Big Planet 2, bortsett fra spill det. PlayStation 3 var den beste eraen vi noensinne kommer til å få. Neste! 14. plass. På plass nummer 14 finner vi mitt favoritt Mario-spill. Og hvordan er det, lurer dere? Super Mario World. Dette spillet trenger ingen introduksjon, men jeg skal si litt likevel. Lille Marius spilte dette spillet for første gang på SNES-en til en familiekjenning, og ble helt forelsket. Musikken er nydelig og artig, og verden er mer sprø og fargerik enn noen tidligere Mario-spill. Jeg ser på deg, Super Mario Bros. 3. Det er et bra spill, men det ser så kjedelig ut. Åh, dette er det første Super Mario-spillet med Yoshi. Bossene er råartig, spillet akkurat passer langt og vanskelig, og det er også det spillet med de rareste Goombas, ja, generelt rareste fiendene. Jeg mener, se på dem. Og hvem er den amerikanske fotballspilleren? Det gir ikke helt mening. Jeg trenger nok ikke selge dette spillet mer inn, så jeg vil avslutte med å si at det jeg alltid har likt best med Super Mario-spill er Castlebanen. Hva betyr Castlebanen, Lampe? Altså bossbanen med Koopalings og Bowser. Og du vet av det, Super Mario World har de beste Castlebanene i serien. Og den rareste siste bossen, eller siste varianten av Bowser. Klovnetryne! What the fuck? Se på det der! Jeg hadde marit om det her trynet da jeg var liten. Ugh, god. Men alle disse grunnene er grunn til at dette er mitt favoritt Super Mario-spill noensinne. Og at jeg da valgte Super Mario World som det beste Super Mario-spillet ever. Spring og spill hvis du ikke har gjort det, og spring og spill hvis det er lenge siden du har gjort det. Neste! 13. plass! Prøv en ny noe. Golden Era. Kiwi og jordbær. Var ikke særlig god. På 13. plass kommer kanskje min mest kontroversielle mening. Pause litt grann her, og la meg si. Ikke send hatmail til meg, please. Jeg er så skjør og liten og hårsår at jeg tåler det ikke. Dette er bare min smak. Ok, da fortsetter jeg. Det beste The Legend of Zelda-spillet ever, in my opinion, er selvfølgelig The Legend of Zelda Twilight Princess. Ja da. Dette er min mening, og den er min. Dette er NRF baby, man må velge ting bort. Det er harde valg som skjer her. Som dere sikkert vet, så elsker jeg det melankolske, det guffne, det mørke.
det dystre og det mystiske. Og dette er hele viben til Twilight Princess. Æsj. Det er fantastisk. Har spillet flås? Selvfølgelig, det har alle Zelda-spill. Det er mye dialog, og det er nok litt repeterende sånn sidequest eller sånn treningsdeler i spillet. Men, that is all, mener nå jeg. Resten er den beste versjonen av Hyrule noensinne. Det ser så kult ut! Og nevnte jeg en ting. Link blir en fette varul. Altså, please. Og Mina. Er det støff? Jeg synes aldri designet på karakterene har sett mer lekker ut enn i Twilight Princess. Templene er råartige, og noen av mine favoritttempel noensinne er i nettopp dette spillet. Yeti Snow Dungeon Temple i et mansion. What? Det beste vanntempelet i serien. Og den sprøeste storyen i et Zelda-spill hittil. Kanskje den storyen om at Linkan hopper på veggen og blir maleriet litt særre. Men, vi skipper den. Spiller også noen spennstige våpen og crazy gadgets. Som den kule greia her. Og den der snurrebassen, som bare winder opp forskjellige mechanics. Men også den her, curse av skapningen. Jeg vet ikke hva jeg tenkte, men melankosk, dystert og skummelt. Ja. Hvis du ikke har spilt Twilight Princess, look no further, og bare sett deg ned og spill. Beste i serien. In my opinion, jeg anbefaler Twilight Princess på det sterkeste. Gotiske Zelda-spill, come on, lag flere. Neste! 12. plass. På 12. plass finner vi Ratchet & Clank. Men hva er det beste spillet i Ratchet & Clank-serien? Dette spillet er alt det et Ratchet & Clank-spill skal være. Og alt det et third-person adventure shoot-em-up-plattformspill skal være. Vi snakker Space Pirates. Vi snakker Dr. Nefarious. My arch-nemesis. Not so smart now, are you? En av mine all-time favorite bad guys. Og butleren hans, Lawrence. Sir, the Zoni are inquiring about our progress. Vi snakker Captain Quark på sitt aller beste. I may bask in the awesome glow of their admiration. And I have to ask, what's with the nurse's outfit? Ingenious, isn't it? It's part of an elaborate deception plan. It mostly involves a lot of hip swinging and puppy dog eyes. Og selvfølgelig snakker vi det videreutviklingens beste vennskap i verden mellom Ratchet og Clank. Den søte, men tøffe lønnbaksen, Ratchet, og hans robotsmarte og pappa-humorvenn, Clank. Vi drar på nok et eventyr hvor vi skal møte folk, redde planeter, og samtidig oppgradere alle våre utallige våpen til morderiske, planetødeleggernes monstervåpen. I A Cracking Time får vi også vite litt mer om den mystiske rasen til Ratchet, lønnbaksen. Og vi får endelig vite mer av backstoryen til Clank og hvem han er. Og hva han er. A Crack in Time er det mest utfyllende og helsprø Ratchet & Clank-spillet der ute. Og jeg er i tillegg en sucker for time travel stories, og det er med A Crack in Time, of course. You do not understand. Time cannot be changed.
Using the clock improperly could rip the very fabric of existence. Or it could save an entire race of Lombaxes who risked their lives to defend this galaxy. Men igjen, ikke flere spoilers, ikke flere spoilers. Hvis du i tvil om Ratchet & Clank et spill for deg, spill det her. Selv om det teknisk sett en oppfølger til det forrige spillet Tools of Destruction, som også kjempebra, men det har ikke Dr. Nefarious. Have you met Dr. Nefarious yet? He's great and wonderful. Og det her et lengre, kulere spill, med litt mer flere svar. Ja, ja, ja. Anbefales også på det sterkeste. I think it's time our partnership came to an end. Say hello to... Not the hypersonic brainwave scrambler. The hypersonic brainwave scrambler! Neste. 11. plass. På plass nummer 11 har vi et spill fra kanskje den mest kjente spillserien i hele verden. Grand Theft Auto. Biltjuveri eller GTA? Og mitt favorittspill fra GTA-serien er GTA 4, folkens. GTA 4. Here, pass me that. Dette kjøpte jeg på release i 2008 etter litt overtaling av foreldre, og jeg spilte det ihjel, folkens. Ihjel! GTA var kommet til den daværende nyeste generasjon, PlayStation 3, Xbox 360, og det var smashing. Vi følger Nico Bellic, en innvandrer som kommer til USA og skal bo hos søskenbarnet sitt Roman, som styrer taxiservice i ikke New York. Hovedpersonen Nico skal selvfølgelig oppfylle den kriminelle versjonen av The American Dream, som også da spillet sin hovedstory. Reisen fra Zero to Hero. Men grunnen til at det arrangert over GTA 5 flere. En, det fokuserer kun på en person, som gjør karakterutviklingen mer spesifikk og tydeligere. Jeg føler for Nico, og spent på hvor han skal komme seg i denne verden. Og jeg føler for sidekarakterene, siden jeg vet deres relasjon til kun en person. Dette føler jeg mye sterkere enn de tre hovedpersonene som vi fordeles over i GTA 5. Husk, folkens, at når jeg lager en liste her, så er jeg en gamer som super vektlegger story og karakterer, og pacingen av denne storyen i spillene jeg elsker. Dette vil nok bli mer tydelig oppover denne NRF-lista mi. Andre grunner til at jeg har over GTA 5 er at jeg digger New York-estetikken i GTA 4. Jeg er ikke så glad i vestkysten. Jeg synes også tematikken rundt å være en utlending som kommer til USA og da blir slengt inn i det kriminelle er kjempespennende. Han blir liksom formet av volden og kriminaliteten som i New York. Det selvfølgelig masse GTA-flavor sprinklet rundt om universet som vanlig i et GTA-spill. Så skummaren ditt Roman kommer til å spamringe deg og spørre deg ut på bowling selv om du holder på å rane en bank. Thank you, cousin. I'll see you later. Kjøregleden var også banebrytende når plutselig hadde kommet sånn fjæring og litt sånn realistiske car movements i GTA 4. GTA 4 var rett og slett litt mer contained, norsk, for det holdt liksom mer igjen og fokuserte mer på å gjøre færre ting bra enn å bare pøse på med innhold, som i GTA 5. Don't get me wrong, jeg digger GTA 5, men det var GTA 4 som hatt meg helt over. Jeg veldig spent på GTA 6, og jeg veldig glad for at det ser ut som det i alle fall ikke tre hovedpersoner, men kanskje to, så det jo fortsatt litt mer mot mitt fokus på hovedkarakteren. Men alle de grunnene jeg har nevnt over her, grunnen til at GTA 4 kommer på 11. plass på min beste liste noensinne. So what are you going to do about it? Told you to leave me alone. Det var de fem neste på topp 20-lista. Husk å like og subscribe hvis du liker innholdet her på kanalen. Og husk å kommentere dine topp 20 under i kommentarfeltet. Sjekk ut Discorden, så ses vi neste gang.